swift, severe sanctions. Sanctions? Sanctions. Further sanctions. To raise the economic pressure on Putin. De går også utover en rekke arbeidstakere som har vært ansatt i selskaper som har vært eid av vestlige land. Og det er mennesker som nå har mistet jobben og har mistet inntektene, og som mange av dem vil søke seg mot Putin og russisk propaganda for å finne trøst, politisk trøst om du vil. Og den forklaringen de får derfra er jo at dette dreier seg, altså sanksjonene dreier seg om russofobi og om en verden, eller en vestlig verden, som vil ta rotta på Russland.